Det Birkeland gjør, er at han foregriper hva vi kunne kalle astrofysikken, den moderne astronomien. Det som Birkeland gjorde på den tiden der, var helt revolusjonerende. Dette er historien om forskeren som ikke rakk å få Nobelprisen, om den gale professoren han maler ideene. En av dem ble til Norsk Hydro, men den aller største for han var å forstå nordlyset. Dette er Halvtoppen, og her har vi Christian Birkeland sitt nordlysobservatorium. Ja, det var her Christian Birkeland i 1899 fikk bygd et observatorium for å prøve ut om nordlyset syntes ting som kom fra sola. Av en eller annen grunn bygde Birkeland observatoriet sitt her på en øde fjelltopp i Finnmark. Vet du hvor døra er enda? Jeg tror det er rundt på andre siden et sted. Vi får se om det er noe lås her. Det samler ikke det her. Der, ja. Ja, se det. Så bra. Da er vi berga. Ja, velkommen til gass. For 106 år siden, da Birkeland og hans følge kom opp her, så satt de vel omtrent som vi sitter her nå, og begynte å planlegge sine observasjoner. På den tida mente alle at nordlyset kom fra jorda. Christian Birkeland var uenig. Han mente at sola spilte en sentral rolle. Det skulle han bevise her på Haldetoppen. Han hadde en idé om at nordlys ble skapt av stråler av elektroner som kom fra sola. Når de traff atmosfæren, så kom det nordlys. Birkeland mente at elektronene fra sola ble styrt ned mot polområdene av jordas magnetfelt. Når elektronene treffer atmosfæren, lyser den opp. Men Birkeland manglet bevis for teorien sin. Man visste veldig lite om et av de fenomenene i naturen som man hadde veldig lite kunnskap om. Man så det, men det var omtrent det hele. Man visste ikke engang hvor høyt oppe det var. Langt mindre hva det kom av. For å måle nordlyset bygde Birkeland et eget magnethus. Det finnes ikke lenger, men det finnes et i Tromsø. Innvendig må det ha sett ut omtrent sånn som Birkeland satt opp sine instrumenter. Så det er derfor vi skal se litt på det her. Han hadde ikke et så for seg et hus, han måtte improvisere mer. Men prinsippet av de instrumentene vi skal se, det er nok ganske like. Så vi går inn her i den gamle avdelingen. Det kanskje aller viktigste Birkeland gjorde på Halde var å måle jordas magnetfelt. Han målte magnetiske stormer. Og til det så brukte han instrumenter av den typen her. Prinsippet i det her, det er ganske enkelt. Det er en liten magnet som henger nede i det huset her. Og den magneten, det vil bevege seg i takt med jordas magnetfelt. Og så er det festet et lite speil på magneten. Så sender man en lysstråle inn i den. Inn i vinduet der? Inn i det lille vinduet, ja. Og den reflekteres da fra speilet og bort på et fotografisk papir som sitter på denne registratoren. Blir det noe nordlys i dag, da? Himmelen inviterer i hvert fall til det, men jeg tror magnetiske forholdet er rolig, så det blir ikke noe stort, altså. Men hvorfor tror du at de måtte være absolutt her, hvor det er jo et veldig lite platå? Jeg føler noen ganger at det ligger et snev av drama i det her. Man skulle være litt dramatisk. Så dette var en sånn heroisk periode, og på mange måter så føyer det her seg inn i den. Men målingene fra Halde og de andre ekspedisjonene beviste ikke at nordlys kom fra sola. Derfor ville Birkeland bygge et verdensrom i laboratoriet, en terrella. Han ville lage nordlys. Det skulle vise seg å bli gjennombruddet. Og hvis vi vil se den terrellaen i virkeligheten, så går vi innover her.
Her, ja. En kule inni, som skal være jorda. Ja. Og den er en magnet inni, så den blir en magnetisk jord. Og på den ene siden så sitter det hva vi kaller en katode, som illuderer sola. Ut fra den går det elektroner, og de får en ganske god fart, fordi det er en høyspenning mellom jord og sol her. Mm. Slik som Birkeland forestilte seg at det ville være. Ja. Og så går elektronene gjennom den, gjennom det, den tynne gassen, inn i magnetfeltet, og havner ned på polområdene, slik som Birkeland forestilte seg. Gjennom satellittmålinger 60 år senere kom det endelige beviset på at Birkeland hadde rett. Ja, det var jo mange som tvilte på at solen kunne ha noe med nordlys å gjøre, men når han da fikk vist dette i denne boksen sin, at når han bombarderte denne kula som hadde magnetfeltet rundt seg med partikler, så fikk han faktisk laget noe som lignet nordlys. Og det var et stort gjennombrudd selvfølgelig, og det er litt, vi må være litt stolte at det var nordmann som da startet dette her, og på en måte er romfysikkens far, faktisk. Nordlysforskningen kostet enormt med penger. Neste uke får du vite hvordan byggingen av en kanon. Til slutt ble redningen på Birkelands pengetrøbbel og starten på et gigantisk industrieventyr.